Og han vil at du skal få lov til å representere han, og ha fellesskap med han, og ha glede, fullkommen glede. Og glede deg i Herren, glede deg i det han gjør, glede deg i vitnesbyrdet av det han gjør. Jeg drømmer om å se en kultur der vi bare kan tale håp til hverandre. At når vi møter hverandre, så kommer vi ikke med bagasjen eller ting som er vanskelig. Vi bare taler håp. Vi bare taler velsignelse. Vi profeterer over hverandre og taler liv, og det er overflod. Og så bare taler vi ut Guds visjoner, løfter til hverandre, bibelverset og oppmuntringer. Og at vi bare har en kultur der vi virkelig bare bruker Guds ord til å bygge oss opp og bygge opp hverandre. Amen. Det kan vi få lov til å gjøre. Bygge opp hverandre. Og det er jo sånn at vi jo alle sammen i ulike sesonger i livet vårt. Men i de sesongene vi er, så kan vi hvile i Herren, søke han og kjenne at han er på tronen. Han har kontroll i våre liv. Kong David, han er et eksemplar. Står det om kong David at han var en mann etter Guds hjerte. En mann med Guds karakter. En mann som utrettet store ting for Gud. Og David var i ulike sesonger i livet sitt. Det var jo sånn at når profeten Samuel skulle komme og salve David, og han kom til Davids familie, så sa jo faren til David at han ikke hadde David som sønn. Han sa, nei, det her er alle barna jeg har, her er alle sønnene jeg har. Men har du ikke en til? Jo, men han er jo bare en gjetergutt. Og så var det jo han som var den utvalgte for Gud. David var i ulike sesonger. Han var i en sesong hvor han var gjeter. Han var i en sesong hvor han var alene med sauene, med lammene, og beskyttet dem. Og spilte vel harpe og hadde kontakt med Gud alene. Og da overvant han. Han tok både knekken på ulva, på løve, bjørn som kom, for å ta sauene. Og han var modig, og han hadde bygd en tillit i seg. Så kom en sesong i Davids liv, hvor det plutselig kom en åpning. Og det var jo Guds kall, rett og slett. Hvor det var den kampen mot Goliat. Og David stiller opp der. Og David spør jo, hva er premien? Så får han jo høre, ja, premien er jo, det er jo prinsessa av kongeriket. Lurer på om det er der vi har de eventyrene fra. Prinsessa av halve kongeriket. Men liksom den som skulle vinne over den filisteren, skulle få prinsessa, være del i kongeriket, sitte ved kongens bord. Og så skulle han også få skattelettelse, eller uten skatt for han selv og hans fars hus. Og David tok utfordringen, og vant ved Guds mirakuløse kraft. Så vant han med den spretter han hadde. Fyrt den av. For rett inn i panna på Goliat, som for ned og døde, og alle var i sjokk. Og så vant han seier. Og så var han jo salva som konge tidligere av Samuel. Men hva skjedde etterpå? Jo, han fikk jo prinsessa. Men så fikk han forfølgelse, prøvelse, motstand. Han ble hatet av sin svigerfar. Saul ville ta livet av han. Han var helt i sjokk, David. Han måtte gjemme i hule i lange tider. Det var ikke sånn at han bare ble salvet til konge og vant seier over Goliat, og så bare fikk han prinsessa og alt var bra. Nei, det var prøvelser. Det var tøffe tak. Og han måtte rømme for livet, og han måtte stole på Gud. Og i de prøvelsene, i de tøffe takene, så bygde Gud karakter i David. Han bygde en solid karakter, hvor David da var avhengig av Gud, og hvor han valgte Guds vei for hans liv. Han valgte å ikke ta livet av Saul når han kunne ha gjort det. Han valgte Gud hele veien. Og så kom tida hvor David da ble konge, og satt der og regjerte i Israel, og regjerte. Og da kunne han bruke den erfaringen han hadde fått fra de prøvelsene.